I kveld på sykehuset. Vet du, han har stått på beina. Gunnhild følger opp Mathias. Han har flere ganger nikka når mora spør om venner. Atle får en hyggelig oppgave. Her blir jo gavene mottatt før jeg får lov til å overrekke den gang. Og fødselen hos Anita tar en brå vending. Så jeg tror det er kun få minutter til du skal inn og sette deg. Vi kan ikke være helt sikre på om barnet har det bra nok til å fortsette å være, så barnet må ut. Fargerikt, da, må man si. Og det er av Hans Normann Dahl. Og det heter Tukan. Mitt navn er Tore Reinhardsen Skarsten, og jeg er artotekar ved pasientbiblioteket på Haukeland sykehus, og tilbyr da kunst til pasientene. Hva synes du om det? Det er jo noe helt... Det var litt spesielt og litt stort der. Ja. Jeg kommer til å se på bildet i stedet for på fjernsynet. Så du har ikke TV3? Nei, det er det smått med. Men det må vi jo gjøre med. Ja, men du begynner å starte med sykehusledelsen, ikke annet å gjøre det. Ja. Så må jo det henge bengt og... Ja. Ja, det å liksom ha kontakt med mennesker, det betyr enormt mye. Og spesielt her på Haukeland så føler jeg at det gjør nytte for meg med å gå rundt og besøke dem og... prate med dem. Det er jo veldig livlig og veldig fint. Ja, altså, det er jo gode farger. Ja. Det er jo det pasientene... Ja. Liksom, når de skal velge ut et bilde, så de, liker de farger. Nei, det er ufta. Det synes jeg ikke drømme, nei. Nei, jeg skulle bare tenke at vi får se. Ja, artig. Ja, da, det er fint. Det er veldig bra. Jeg tenker mer på Østen når jeg ser på det. Det kan jeg. Og det er jo veldig gode farger. Ja, det er gode farger akkurat det. Det og det heter faktisk september. Nei, ja, det passer jo bra. Her går det typiske blå igjen. Så. Ja, men det er pent. Ja, det er fine, nydelige farger. Ja, ja. Vi har et litt større også. Ja. Ja, det er det. Så det der er... Pang, altså. Ja. Ja, det kunne nærme seg. Det er ikke full, det er ikke så bra som det, men det er ikke langt fra. Det er nummer to. Nei, men da får jeg ønske deg god bedring. Ja, riktig hyggelig besøk. Tusen takk for et riktig hyggelig besøk. Jo, takk lige så. Så fikk jeg litt annet å tenke på. Ja, riktig god bedring. Mm. Det var ikke dumt. Nei da. Du trenger litt farge her inne. Ja. Ja, det var fint det. Ja, jeg synes det var flott. Ja, ja, ja. Så da får du ha god bedring og lykke til. Det er jo nye mennesker man treffer hver dag. Alle har jo forskjellige ting å fortelle, og jeg går ut herfra med en følelse at jeg har utrettet noe og prøvd å glede andre. Så det er aldri en kjedelig dag. Det har ikke det vært på disse 8 årene. Tvert imot. Du går igjen. Må
Mathias, han kjørte motorsykkel og krasjet inn i en tunnel. Etter noen dager fikk han så mye hevelse i hjernen at han måtte fjerne en del av hodeskallen for at trykket i hjernen ikke skulle bli for høyt. Det kunne tatt livet av han. Du, og pappa tar resten av håret ditt. Du tar deg i hånda. Han er jo sliten nå, det er jo gjort mange ting med han, altså. Jeg ser at du ser på meg. Du skal pappa ta resten av sveisen din, så blir du sånn som du var i sommer. Og så har Eirik, han har barbert seg også, han har barbert en M inne her på siden, og tagget på Facebook. Det er ære for deg. Og så er det den nye hårsveisen. Ja, det er hårsveisen. Ingen M og meg. Sånn som Mathias er nå, så er jo vi veldig interessert i hvor mye han får med seg. For det forteller noe om hvordan han er, og hvordan, kanskje litt om hvordan han kommer til å bli. Han hører det vi sier. Det er det ingen tvil om. Han blir veldig sliten, og han søv veldig mye av dagen. Når han er vaken, så åpner han øynene sine spontant. Han fester blikket. Han gjør ofte det vi sier at han skal gjøre, som å klemme i hånda, for eksempel. Noen ganger så har han pekt på ting. Han kjenner tydeligvis igjen familien sin. Bare tek huet ditt litt fram, så pappaen din kommer til. Dette blir jo stilig. Ja, han skulle lest «Vi menn» samtidig, skulle han ikke det? Jeg regner med det, det som er på sånne mannesalonger. Mars igjen, det kjører til å få tatt den. Ja, men du mangler bare den ørlille... Nå blir det fint, Mathias. Han har litt meninger om hvordan han vil ha det. Sitter du bra, så rister han på øyet. Og da kan han ordne på det, og så blir han fornøyd. Eller eventuelt ikke fornøyd. Så det blir bra. Kult. Nå ble du fin. Det var bedre. Brannslukningsapparatene må jo henge tilgjengelig sånn, og strategisk plassert i forhold til dører og det området som det skal brukes på. Så jeg finner en grei plassering her i dette rommet som det skal være. Sånn. Og så går turen videre til intensivavdelingen, der jeg skal montere sammen skillevegger. Det er de som står der borte. Det er kolgene der, ja. Ok. Ja. Mm-hmm. Jeg tror det er mange. Er det flere vegger? Ja. Men vi kan gå bort og se på det. Hvis kan vi det? Ja. Utifra bestillingen så var jeg ikke klar over at det var så mange sånne skillevegger. Skru fot på skjermvegger. Ha alt utstyr der. Mm-hmm. Ja, da har du godt arbeid her. Det tyder jo på det. Det viser seg her nå at det er veldig mange sånne skillevegger som skal monteres, så det er bare til å sette i gang. Her som vi er og jobber nå, så er det mye pasienttrafikk, så jeg må bare flytte meg hvis jeg står i veien for dem, og tilpasse meg på det som jeg holder på med. Jeg tenker ikke over sånn, i forhold til pasienter og omgivelser som jeg jobber i. Det gjør jeg ikke. Jeg ser på hele greia som en jobb som skal gjøres, uansett om det er
friske eller syke som passerer. Jobben gikk bortimot knirkefritt, den. Hva er det folk her? Det er plankekjøring når det blir akkurat samme operasjon skal gjøres, bare ekstra antall ganger. Nå kjenner jeg presset. Nå kjenner du presset, nå er du ri. Ja. Ja, men du, det er jo ingenting som er bedre enn det her. Men har du vondt nå? Nei, altså det er ikke vondt i forhold til sånn som jeg var når jeg kom inn. Nei, sant? Det er godt press. Det her at jeg prøvde med Epiral, det går fint etter ja. lenge. Ja, da, det går helt fint. Når Ingvild kom inn til oss på morgenkvisten i dag, så hadde hun veldig sterk rie. Så hun fikk en epidural litt tidlig på dagen. Det tar 1 minutt om gangen. Ja. En bieffekt av at man får epidural er at riene blir svakere og tar seg en god pause. Vi får starte med en drypp for å hjelpe med riene, så får vi føle litt nøye med baby. Hvordan det går, hva hender, vi må skru opp og ned litt. Avhengig av hvordan baby tåler de riene. Her, her er det litt vanskelig å se, men der ligger kanskje 150 eller noe. Så jeg tror vi kan konkludere med normal CTG, med basal. Cirka 135. Basal, det er altså jeg tenker på så snitt da. Ja, helt riktig. Da ligger den i snitt i. Og da skal den ligge mellom 150 og 110. Og da har du, nå har du 1, 2, 3, 4, 5 rier på 10 minutter. Og vi skal, det er bra. Det skal føre frem. Tida går fort altså, så jeg tror vi skal undersøke gjennom ikke så lenge. Babyen er tilkoblet det vi kaller stand-maskin, som er en avansert overvåkningsmaskin av babyer med EKG. Overvåkning av hjerteslagene og ressursene som ligger i det at hjertet slår. Nå er det et forløp der vi skal passere, først skal gå videre, og så samtidig vi ikke skal stese baby for mye. Det vi passer på er jo at vi vet at det å få drypp, for eksempel kan være belastende for en baby som allerede har begynt å gi tegn på at når det er ri, så er det trangt at fosterlyden går ned. Så det er en balansegang det her med å passe på babyen og samtidig sørge for fremgang. Men nå kjenner du riene, og nå kjenner du et annet press. Nå er vi veldig spente på hva vi finner. Altså. Nå har jeg rier. Ja, og da må du puste litt også, Erika. Jeg kjenner den nå. Ja. Er den kommet litt lenger ned? Ja, da har den kommet lenger ned. Jeg vil si i hvert fall 6. Ok. Det renner litt mer fostervann. Vil du hente nytt bind? Ja. Akkurat nå så har babyen til Ingvild det ganske bra. Det er ikke så mye fostervann å se, og det kan nok tyde på at babyen har forbrukt en god del av det fostervannet som man har. Og fostervannet nå er det lille jeg ser, det virker veldig tjukt og veldig grønt. Allikevel så virker det som om babyen har gode ressurser. Av og til så er det veldig trangt, sånn at fosterlyden går dypt ned, og så henter han seg opp igjen. Nå har vi baby gitt litt beskjed at hun ikke helt trives med de tetteriet, så da har vi tatt den der forløpig. Da har vi tatt den dryppen ned. Ja. Så vi får se CV-en vise seg, og så at det er allerede bra. Det har den bra. Ja. Men jeg tror at du vil nok trenge den dryppen. Ja. Kanskje ikke så veldig mye, men du vil trenge det. Men vi får vente litt og se. Ja. Det er nå er det baby som bestemmer mest. Ja. Den har den bra, den har den. Ja. Selv om den gir litt beskjed. Det er mening med det overvåkning. Ja, ja. Ja, bra. Da snakkes vi. Ja. Greit. Ta bort den. Ja, skytt litt i hjørnet. Det blir litt sånn. To skritt frem, et tilbake. Og så skal vi babyene ut også. Ja. To skritt frem, et tilbake. Det vi ønsker
for Ingvild er at hun får gode nok rier som fører til fremgang, og at ikke det stopper opp, og at vi kan få ut et sprekt barn. Så vi passer ekstra godt på. Nå har du en ny. Ja, det kommer jo bra nå. Følg med på sykehuset etter pausen. Så jeg tror det kun få minutter til du skal inn og setter deg. Nå er situasjonen den at vi kan ikke være helt sikre på om barnet har det bra nok til å fortsette å være der, så barnet må ut. Vet du, han har stått på beina. Nei. Ja. Han har flere ganger nikket når mora spør om venner. Jeg prøver også, men det sitter så fast at vi ikke tør å dra mer i. Man skal fjerne de ureterkatheterne i dag, til de som går fra nyrebekken og ned i blæren. Ja. Ja. Også på den andre siden også. Så det er egentlig da fjernes tingene, og så tar du med deg en bandasje som du kan legge over etterpå. Ida, hun er radiografstudent her hos oss. Hun har vært her i cirka 5 uker nå. Ja. Ida, hun har aldri fjernet ureterkatheter før. Så i dag så skal hun få lov å gjøre det på Kenneth. Ja, det blir vel godt å bli kvitt i de to nå. Ja, ja, det skal vi da. Ja. Jo mindre utstyr, jo friskere blir du, sant? Ja, ja. Det er litt sånn. Et ureterkateter går fra nyrebekkene og til blæren. Kenneth har innlagt ureterkateter på begge sider, fordi at han har vært igjennom en stor operasjon. Han har fått fjernet blæren sin, og de har laget en ny blære. Nå har det gått en uke, og da fjerner man disse kateterene, og så skal vi se om den nye blæren hans fungerer. Nå renner det gjerne litt ut av den slangen der, sånn at du kan putte den opp i posen akkurat. Nå når Ida holder på å trekke ut kateterene, så ser jeg at Kenneth har fått et nytt bilde på veggen. Så det er sikkert Tore som har vært her og, på besøk. Det er av Hans Norman Dahl, og det heter Tukan. Tjenesten som Tore gjør med å henge opp bilder hos pasientene, det synes jeg er veldig fint. Jeg har ikke hørt om det noen andre steder faktisk på sykehus. Klart det at hvis du skal ligge i en seng i 14 dager, så er det greit å ha noe du synes ser bra ut. Ja, det var fint det. Ja, jeg synes det var flott. Ja, er det papegøye eller hva er det for noe? Kråke? Når sting er løsnet og Ida skal dra i kateteret, så sitter det fast. Hun får det ikke ut, og jeg prøver også, men det sitter så fast at vi ikke tør å dra mer i. Det løsner egentlig veldig lett, disse her. Hun sitter helt på. Ja, hun gjør det.
Vet du hva? Dette sitter såpass fast at jeg tør ikke dra ned her. Ja, nei, for jeg kjenner det at når du drar, så kjenner liksom han... Du kjenner det? Ja, innhjertet. Ja, han henger alt for godt. Så det skal vi gjøre. Da venter vi litt med den. Prøver vi neste. Vi kan ikke dra hardt fordi vi er redde for å skade nyren og urinleder. Jeg tok med et pinsett hvis det er lettere. Når Ida skal fjerne kateteret på høyre siden, så løsner det veldig greit, og hun drar det forsiktig ut. Du har fått masse blomster. Ja, jeg har fått litt. Ja. Det ser ut som en butikk her. Ja. Yes! Du ser jo pigg ut nå. Du ser jo pigg ut nå. Du kan bare ta den. Så, nå har Ida fjernet den ene slangen hos Kenneth. Jeg synes hun fikset det veldig bra, og er flink med pasienter. I dag skal jeg få besøk av to kjekke venner av Haukeland sykehus. De kommer fra en herværende bilbutikk i Bergen. Kom inn! Der er guttene! Ah. Gjør det skikkelig i dag. Fett å se dere. Fett å se dere. Velkommen. Takk for det. Ja, det der blir veldig bra. Nå har jeg snakket med avdelingen. Vi bare heiser opp. De har lyst til å gi en liten gave til barnekirurgen, nemlig to trøbiler som barnekirurgen har ønsket seg lenge. Er du fornøyd nå? Ja, veldig fornøyd. Dette er hyggelige folk som er. Det er Jarle. Stig Åsle. Det slås kamp om bil i dag. De har tidligere fått biler av nevnte firma, og i dag er det på tide med utskiftning. De er veldig populære. Og så sier disse guttene, for det er jo råd til å selge, at disse bilene de skal ikke vare mer enn i 3 år, for da skal de kjøpe nye. Så bra. Vi skal ikke gjøre mer ut av dette enn det. Ta imot to hyggelige biler fra to hyggelige karer. Tusen hjertelig takk. Jeg er kjempeglad. Der er jo en som har lyst til å prøve det, ser jeg da. Ja. Å ja. Oi! Her blir jo gavene mottatt umiddelbart før jeg får lov til å overrekke det en gang. Så dette tror jeg kommer til å bli en stor suksess for avdelingen. Det er to små biler, men desto større suksess. Fint det. Nei, men vi snakker. Ha det godt da. Ha det. Ha det. Ha det. Ja, det går fremover, det gjør det. Nei, jeg hadde den jo oppe på sengkanten og stod på beina, faktisk. Stod den på beina? Ja, jeg gjorde det. Wow! Så nei, så gøy! Så blir den veldig trøst etterpå. Hei, Mathias! Er du våken? Jeg hører du har stått i dag, det er jo fantastisk! For den som ikke har følt Mathias etter ulykka, så ser jo Mathias fryktelig syk ut. Han ser ikke ut som han følger skikkelig med. Han snakker jo ikke. Men for den som har sett sånne skader før, så gjør han store fremskritt hver dag. Det var Olav som sa at han hadde følt med på iPod-en og bladden og noen greier i går. Og det er mer enn jeg kan. Hei! Vet du, han har stått på beina. Nei. Ja. Mathias! Nå er han jo helt utslitt, men han har gjort det. Ja. Hei, hei. Har du stått? Men ikke sto så med kraft på... Jeg har jo først satt han liksom, han virket som han ville opp, og så tok han opp, og så... Og så røstet han seg en gang til selv, helt spontant, liksom, sånn etterpå, så det gjorde han faktisk ut. Du, husker du i går at jeg viste deg at vi hadde tatt denne albumen med alle Facebook-kalsingene? Mathias har vist vært veldig aktiv på Facebook, og foreldrene hans er veldig flinke til å lese opp Facebook-meldinger til den. Du har sovet godt og lenge, og alle vil at du skal våkne. Jeg er sikker på at hvis du hadde skjønt hvor fantastisk god du er, og hvor mye du betyr for folk,
så hadde du våknet for flere dager siden. Uansett så vet jeg at du våkner snart. Du må det, for jeg savner deg, og alle andre savner deg. Ikke hele tiden, men innimellom så virker det som han fær med seg. Og han har flere ganger nikket når mora spør om venner. Så jeg synes det virker som han fær med seg i alle fall en del av det. Og det betyr jo at han husker ting fra før. Du må vite at jeg tenker på deg mange ganger for dagen. Og hvor fælt det må være for familien din. Du er den snilleste gutten i verden. Du fortjener ikke dette her. Du fortjener kun det beste. Uansett så må du vite at jeg kommer inn og besøker deg så fort jeg får sjansen. Gleder meg utrolig masse til å se deg igjen, Mathias. Glad i deg. Det var fra Sebastian. Og da sa han Frank Gjertås, bra skrevet Seb, sa han. Det er grådig mange som vil besøke deg, Mathias. Jeg tror vi må lage en sånn kø nede veien. Heldigvis brukte Mathias hjelm, kjørejakke og ryggskinne da han kolliderte. Dette reddet trolig livet hans. Takk skal du ha. Så jeg tror det er kun få minutter til du skal inn og sette deg. Vi forventer jo egentlig et sprøkt barn, men kan hende vi må ta den og legge den der. Da er du med. Så da følger du med ut. Sant? Så går, kan vi gå inn igjen med babyen og deg etterpå. Nå er situasjonen den at vi kan ikke være helt sikre på om barnet har det bra nok til å fortsette å være, så barnet må ut. Og da er det keisersnitt som står for døra, og Ingvild er på vei inn til operasjonsstua og blir klargjort der nå, mens jeg forbereder meg her bak. Tilrettelegger for barna i forhold til at vi har K-vitamin klart, vi har varmt tøy, og vi tar på steriltøy og går inn. Åpner du døra for oss, er du snill? Takk. Er du klar? Tørk han godt. Viser han en liten snutt til pappa og mamma. Så viser du han helt kort, og så går du rett ut til barnelegeren igjen. Se her. Nå bare se på han. Og så går jeg bare ut, og så kommer vi tilbake. Legger du han med hodet mot barnelegerne. Ingvild og pappaen får hilse litt kort på, men fordi at det blir et akutt keisersnitt, så er det tilkalt barneleger. Og så får barneleger anledning til å sjekke hjerterytme, pusting, og generelt de vurderingene som vi alle gjør når barnet er født, det her med hvor sprekt er det. Så her var vi heldige og fikk ut et sprekt barn, til tross for at CTG-en kunne virke som om barnet ikke hadde det kjempebra. Kan vi navle av da? Og så gir vi K-vitamin, og så går vi rett inn til mamsen. Ja, lille gull. Ja, et lite stikk, sant? Nydelig. Sånn. Pappa holder han da, sant? Har du lyst til å klippe navlen, den stubben som er igjen av snora? Sånn. Du, hvor flink du var. Ekstremt bra. Vær så god. Ingvild. Her kommer han. Lenge var det jo sånn at det var kun etterpå, når hele operasjonen var over, at babyen fikk møte mammaen sin. Og nå kan vi altså bare med et minutts adskille, så av og til ikke et minutt engang, så bare får vi lov å legge babyen opp og bringe til mamma. Og så er det kaldt der inne, så vi må jo pakke babyen godt inn, så det ser jo bare ut som en liten tøybult som ligger der opp på mammaen, men det er den kontakten som er så viktig. Og veldig viktig for amming, og veldig viktig for tilknytning generelt. Takk for kosen. Pappa blir med, sant? Nå er øyeblikkelig ferdig å si. Ja. Ja, kunne du notert akkurat nå når vi skal måle og veie? Ja. Gjøtt. 52. 53. 52. Seks og 52.
ikke blitt kjempekald av å være her inne hos oss. 89. 36. Det er bra. Vi bader deg vanligvis ikke, men fordi at det er misfarget fostervann, så tar vi vekk det. Sant? Underveis må vi navigere etter det som er medisinsk mest riktig. Og om det betyr at barn blir født vaginalt, eller om det betyr at vi må gjøre et øyeblikkelig keisersnitt, så er det mer en konsekvens av at vi ønsker et sprekt barn og en velfungerende mamma. Det er bra. Klar på middagsbil. Han er med, han må kanskje få spise litt middag først. Følg med på sykehuset etter pausen. Du, Mette, vet du at vi skal prøve? Vi skal se om du kan snakke litt forbi den der tråkken. Når mamma kommer? Ja. Ja. Det er tydelig at hun synes at det er kjekt, og vil gjerne at mammaen skal få høre det. Der har vi alle tre. Nei, dette var fint. Lykke til. Barnet er så lite, men det føles ut som det fyller hele rommet. Altså. Det er helt fantastisk. Hallo, hallo. Nå er jeg på dagens visitt hos Mette, og det fortsetter å gå ganske bra. Jeg skal bare kikke litt over medisinlista di, og se om det er noe vi kan ta vekk. Skriva. Vi ser hvor det er. Var det noe spesielt du ville si? Ja. Ja. Hun vil veldig gjerne si noe, og det er litt vanskelig å forstå det hun sier. Hun er flink til å bruke en tavle med bokstaver på, og gjør seg forstått på den måten, men det tar jo litt tid. Du, Mette, vet du at vi skal prøve? Vi skal se om du kan snakke litt forbi den der tråkken. Nå er ikke denne her så veldig tjukk, den er forholdsvis tynn. Og da kan det hende at du kan snakke forbi den, rett og slett. Så vi forsøker det og ser om du er ferdig til å si noe. Jeg vet ikke om jeg skulle tatt oss og suget litt mens vi tok det ut, kanskje. Det tror jeg meg gjør. I tuben? Hvis du suger litt i tuben akkurat da. Mm. Bare i sånne tilfeller det skulle komme, så ikke det... Ikke det ramler ned i lungene dine hvis det er noe over deg. Litt ekkelt, Mette. Litt eller annet ekkelt, men det gjeng fort over. Sånn, så suger du. Papir. Det skal du få. Ja, men det ser jo ut som du klarer det. Å ja, du hadde papir. Nå kan du prøve å snakke. Du vil ikke. Det når en... Ja, kjempefint. Der kom det masse. Flott. Vil du ha litt spray? Ja. Ja.
Da blir det litt spray å få. Alle bevegelser inne i luftrøret er ubehagelige, og det å ta ut lufta rundt trakken, det er også ubehagelig. Så hun begynner å hoste, og da vil hun ha sånn spray som hun bruker for å gjøre det mindre ubehagelig. Og når hun har fått det, så fær hun til å si noen ord. Ja. Hei! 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 Hei, ja. Det var kul. Veldig kult. Ja. Sett det i lufta igjen i den der. Nei? Når mamma kommer? Ja. Hun fær fram litt lyder, fordi det er vanskelig. Og det er tydelig at hun synes at det er kjekt, og vil gjerne at mammaen skal få høre det. Ja, men det skal du få. Ja. Da blir mammaen din glad, det er jeg helt sikker på. Ja. Så nå har du begynt å lære det, nå får du det til. Ja. Så. Hva var det, Mette, mor? Hei. Hei. Mm. Og nå fikk du leveste for deg. Hva? Jeg hører du snakke litt. Ja. Litt gurglet i halsen. Hæ? Jeg tror at Mette syntes det var veldig artig å høre sin egen stemme. Hun ville gjerne at mora skulle få høre det. Så færer hun det ikke helt til når mammaen kommer, og da blir hun litt lei seg. Det er ikke helt plass nok rundt trakken til å få nok luft, men hun klarer det veldig bra, altså. Så, Men jeg forstår jo for det, om det ikke lyd. Det er ikke så lett å få det til, og jeg synes egentlig at hun gjør det veldig bra. I morgen så er planen å skifte ut den trakken hun har med en annen som er lettere å snakke gjennom. Og da håper jeg det blir enklere for henne. Men Mette, du fikk jo fram lyd. Ja. Så hun fikk hørt den. Ok, men da har vi en plan. Synes dette gjeng er veldig bra. Basketball i morgen. Her er det. Hobbypiloten. Du lærer å fly helikopter. Hæ? Du lærer å fly helikopter. Vi skal lære å fly? Ja. Det kan ikke være noe vanskelig. Nei, det er kjempelett. Ja. Det burde jo selv en lege klare. Ja, det spørs. Noen ganger er det jo roligere perioder. Når da utstyrssjekk er gjort, og det er ikke noen øvelser eller noe sånt som skal gjøres, så må vi jo aktivisere oss. Og det å øve på å kjøre helikopter kan jo være en oppgave for legene. Nei! Men det er tydelig at jeg har et stund igjen før jeg kan ta utkikk på stort helikopter. Ja. Det går slik her. Ja. Kan du gå fremover da? Oi. Rett i taket. Det som er kjekt med å jobbe her er at vi både har det fint når vi jobber sammen for å løse reelle oppdrag, men det er også morsomt og kjekt å være sammen med kollegaer ellers. Vi bor jo veldig tett på hverandre da, opp til en uke i strekk, men det går fint. Er det helt fortsatt? Nei. Gikk nese fra deg? Neseradaren gikk av. Hvordan kan vi fly uten radar? Vi får ingen tekniske. Innimellom så blir det litt fjasing og tullball, men det er kanskje også en måte å sånn avreagere, for det er mer alvorlig siden av jobben. Kanskje litt rød med. Han begynner å bli litt sliten. Oh!
40 sekunder flyttet. Hvor mye fuel kan det være plass til i en sånn liten sprett? Det er derfor han krasjer så godt. Ja, ja. Så går det noen dager. Det var en ny spennende dag. Ja. Pappa, du må gjerne ta ut av deg hvis du begynner å bli heit i toppen. Sant? Å, hva deilig! Altså, han der lar ikke seg stresse. Han lar ikke seg stresse. Når du har tatt imot en god del barn, så kan en faktisk se det at de er utrolig unike. De er helt og fullt fullborne individer som fødes med personlighet og styrke og temperament. Du kan faktisk se en tendens til hvordan de kan være. Altså, noen er stille og rolige, tar sitt skrik for at lungene skal fylles med luft, og så ja, koser de seg resten. Mens noen er iltre og klar for livet med brask og bram. Da er vi klar. Yay! Bra! Der har vi alle tre. Nei, dette var fint. Fikk du til? Ja da, dette er fint da. Det å få babyen sin opp til seg, rett og slett opp på kroppen sin, og kjenne den varme kroppen. Ofte kan de jo ha litt sånn fett på seg, og kanskje ha litt fostervann her. Sånn. Men vi har tørket dem godt, og de legges varm og god opp på bringa. Det er jo som om det bare alltid har vært sånn. Det føles helt selvfølgelig og naturlig, og en ekstremt overveldende kjærlighetsfølelse. Og den er uavhengig av hvordan babyen er født, så lenge de får bli forent hud mot hud etter barnet er født, og så kort som overhovedet mulig etter barnet er født. Og da tar en inn lukta, en tar inn følelsen, det å kjenne barnet sitt helt konkret fysisk, bein og armer, mage og alt. Og det er jo så lite, men likevel, barnet er så lite, men det føles ut som det fyller hele rommet. Altså. Det er helt fantastisk. Det ser ut som et par minutter. Kun et par minutter. Okay, god tur. For det er bare akkurat når vi triller opp, så er det greit å ha deg litt sånn. Har han fått et navn allerede? Ja, vi har jo ideer som har mest sannsynlig. Skal ikke si det før vi er helt sikker. Skal ikke publisere det her? Nei. Akkurat det øyeblikket her, der kvinner ikke lenger er under operasjon, men er alle hender og føtter er tilbake igjen i bevegelsesmodus, og pappaen og mammaen og barnet er sammen igjen for første gang der hun er seg selv. Det er et fantastisk øyeblikk. Og det er ofte et øyeblikk som jeg tror de fleste tar med seg videre. I morgen på sykehuset. Hos Gunnhild får Mette endelig uttrykt seg. I skuldra. Ja. Det som gjorde mest inntrykk på meg var kanskje at hun har hatt vondt i skuldra sin. Det har ikke jeg visst om. Vi treffer Jarle, som jobber i psykiatriambulansen. Veien min til psykiatrien nå, jeg begynte som dørvakt og vekter. For du skal ha hoften. Og Tore møter en sprek 95-åring.